var hög spänning i luften, festen var så vitt begynt. Tog och smakte på salaten, det var fel, den var till pynt. Och vid borden var där stille, men där tinnor, hur var söt. Bla bla bla, var det enaste de sa. Då desserten kom på bordet, startade diskussionen om hva var bäst når man skulle elska unna eller på topp. Kari hevda at le mannfolk kom for fort, og det var kleint. Men Per sa han kom tids nok, det var Kari, så kom seint, seint, seint. Bla, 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 var det eneste de sa. Det var svada opp og svada, var det det da? Men bla bla bla, var det eneste de sa. Anne Bett var deprimerde, Kjell var hobbypsykolog. Det var angst og det var nerve, men det var visst sjekking og. Anders sovna i salaten, Lisa strippa for seg selv. I et hjørne satt eliten og sang øl, øl, øl. Bla, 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 var det eneste de sa. Det var svada og på svada, var det det da? Men bla bla bla, var det eneste de sa. Bla,